Og juryens begrunnelse er... Årets artist. Norge har fått en ny stjerneact. Brått og flott har de plassert seg i toppen. Spelmannsprisen takker og gratulerer. Vi kaller dem fram i rampelyset der de hører hjemme. Årets artist er Briskeby! Tre knallsterke singler banet vei. Platen skuffet ikke, og Briskeby har i løpet av ett år debutert, fått svært gode kritikker, solgt masse plater og deltatt på AHAs Europaturné. Briskeby er årets artister og tar kveldens fjerde Spellemannstatuett. Tusen takk. Hva skal jeg si? Kjempegøy. Takk dere, takk Sissel, takk plateselskap, takk publikum, takk de tre andre. Tusen takk. Det er helt sinnssykt. Det er ikke verst for en trommis det her. Det er bra. Tusen takk til juryen, tusen takk alle sammen som har hjulpet oss. Det siste året, tusen takk. Takk til AHA som tok oss med på turné. Takk til Big Bang, Euroboys, Euroboys og alle andre norske band. Ha det.